Yes, jeg heter Kevin Stensen, og i PhD-en min så jobber jeg med å fange opp unger, barnehageunger, så tidlig som mulig. Det er jo en sånn vind over landet som heter tidlig innsats, og for å yte tidlig innsats må jeg jo vette hvilke unger vi skal hjelpe. Så det handler PhD-en min om. Og så har jeg ordnet en disposisjon hva jeg skal snakke om de neste 6 minutterne. Se litt først på forekomsttall, så skal jeg snakke litt om screening og det å validere da, screeningverktøy. Snakke litt om studien som PhD-en er basert på, artiklene og implikasjonene av dem. Så hvorfor skal vi holde på å screen? Cirka 1/5 av barnehageungene har symptomer på psykiske vansker. Og cirka 7% har såpass mange symptomer at de ville ha fått en diagnose, en psykisk lidelse. Samtidig så er kun 1 av 10 som har fått hjelp. Og konsekvensene er jo mange. Det kan påvirke dem i mange domener, og det kan få en sånn snøballeffekt som kan påvirke dem gjennom hele livet. Og det er mange enige om at barnehagen er den optimale tida for å fange dem opp tidlig og sette inn innsatsen. Og motvirke skjev utvikling. Og hvorfor skal vi utvikle screeningverktøy? Det er jo fordi at de hjelper oss forhåpentligvis med å fange opp de ungene som behøver hjelp, og det er et viktig folkehelseperspektiv fordi at det har så mange konsekvenser. I tillegg så er pedagogene gjerne hjemme da, som kjenner ungene best, som er de viktigste informantene. Heckman er det mange som har skytt sikkert. Han vant Nobel i økonomi og har utviklet en modell her sånn, som viser at tidlig innsats i best avkastning. Og i tillegg så er det jo mange individuelle skjebner her sånn. Og setter du inn innsatsen sent, så er det mange års tapt livskvalitet. Så hvorfor skal vi validere screeningverktøy? Det er jo fordi vi må finne ut i den konteksten vi jobber, hva som er normalt og abnormalt. Og så kan vi tilpasse til kulturen. Og det kan også være barnevernsinstitusjon, det kan være BUP-klinikken, eller det kan være vanlige befolkninger. Og så kan vi vurdere om det er et godt screeningverktøy. Og et godt screeningverktøy, det skal ha en god evne til å skille mellom 2 tilstander. Gjerne om, i tilfellet her da, om barna har psykiske vansker eller ikke. Og nye screeningverktøy som blir utviklet, de testes gjerne opp mot etablerte, veldokumenterte screeningverktøy. Og screeningen det kan bli skytt på som en sil. Hvis vi slipper en bunch med unger opp i sila, så ønsker vi at de med psykiske vansker blir leggende igjen, mens de uten psykiske vansker forsvinner gjennom. Den er sånn, jeg fant den på IKEA.com, og den er kanskje made in Taiwan. Og for at vi skal vite at den funker helt langt, så må vi undersøke det. Og når vi siler dem, så havner de i en av båsene her sånn. De er negativ test, det kan enten være sant eller falskt. De er positiv test, det kan enten være falskt eller sant. Og det vi ønsker er jo høye andeler med sanne negative og sanne positive, og lave andeler med falske negative og falske positive. Spesielt falske negative, for det er jo unger med vansker som ikke oppdager. Studien PhD-en min er basert på heter Barn i Midt-Norge, også kjent som BIM, som har vært en kompetansehevingsprosjekt som har gått mellom 2012 til 2017. Det var fokusert på psykisk helse og samspill mellom barnehageansatte og unger. Og PhD-en min er basert på T1-data før kompetansehevingen startet. Antall mulig barn vi kunne få med var litt over 2000. Antall samtykker var litt over 1600, da, og antall pedagogsvar det var 1400. Da. Så det er barnehageansatte ved T1 som jeg har fokusert på. En av skjemaene som vi har med er ASQS, som er et kort screeningverktøy. Tek cirka 10 minutter å fylle ut og score, da. Og en made in US. Og det skal ene artiklen handle om å validere den. Og det er 8 skjemaer som passer til barn mellom 60 og 60 måneder. Litt uavhengig antall items. ASEBA er gjerne gullstandarden som mange screeningverktøy blir testet opp mot, fordi at det er så gjennomtestet og har vist gode måleegenskaper på tvers av land. Og, ja. Artikkel 1, den er nettopp borte innsendt, og det skal ikke lese den lange titelen på, men det vi har spurt om er du bekymret for dette barnet, så har vi målt dem på hvordan de har skårt de ungene på ASEBA. Så de har fått ordnet fasiten selv, de som jobber i barnehagen, og så skal vi se om det samsvarer. Er det de ungene med psykiske vansker er bekymret for det? Artikkel 2, den er tentativ. Så husker jeg en båsang, så er det
en andel falske negative og falske positive. Hvem er de her sånn? Hva er det som kjennetegner ungene? Er det kanskje noe som kjennetegner pedagogene? Eller kanskje det er noe med samspillet mellom dem som påvirker hvordan de har vurdert dem? Siste artikkelen, den publisert, og det SQS-et som vi validert. Den publisert i fjor og i Shiden The Lesson of Mental Health. Og da har vi tatt det screeningverktøyet som utviklet i USA og testet ut hvordan det funker på norske barnehagebarn. Og så har vi en liten bonusartikkel som kommer nå ganske snart, det vi har normert av SEBA for barnehagebarn. Og den kommer i første steg, og det blir ikke en del til POD-en når man er med samme utvalget. Og da kommer vi med gjennomsnittsstandardavvik, persentiler og sammenligner psykisk helse til norske barn sammenlignet med andre land. Implikasjonene av det her sånn er jo at vi får litt peiling på hvordan enkelte screeningverktøy funker. Vi får også vite litt om hvordan barnehageansatte har vurdert ungene og hvor nøyaktig de er i sin magefølelse. Og det kan også hjelpe til at vi oppdager dem tidligere at de får den hjelpen de behøver på et tidlig tidspunkt. Og så er det sikkert mange som tenker, finnes det ikke en nettside der vi kan lese om måleegenskaper og sånt? Og det gjør det, syktestbarn.no. Der kan man lese om måleegenskaper ved ulike måleverktøy. Den anbefales å teste ut. Og det var egentlig det jeg hadde. Takk.